Hei alle sammen, klokka 12, og det betyr at vi skal ha en litt spesiell seanse her. Jeg tror det første gang jeg ser ordentlige politikere sitte og snakke om vegetarmat. Jeg kan ikke huske, ikke på Dagsnytt 18, ikke noe sted hvor det har vært tema. Og det kan vi forundres over, men kanskje ikke når vi ser den køen som på vei inn her. Det jo en voldsom interesse for sammenhengen mellom mat og klima, mat og dyrevelferd, mat og helse, ikke minst. Så jeg vil kanskje spørre disse politikerne om de skjønner hva som har skjedd, og da jeg svarer ja, det derfor jeg her. For jeg har vel stukket fingeren i været og kjent hvor vinden bærer. Og det ofte klokt som politiker. Det å spise mindre kjøtt blitt også et tema internt i miljøbevegelsen. Det har jeg overrasket meg litt. At, før så var det mye snakk om store strukturelle endringer i samfunnsorganiseringen og industrien, ikke minst. Men stadig flere kommer inn i miljøbevegelsen gjennom interesse for mat og hvordan maten blir til. Jeg heter Yngve Ekern og journalist i Aftenposten til daglig, der jeg skriver om nettopp det, hvordan maten blir til. Og jeg skal presentere gjestene våre her. Ola Elvestuen, du nestleder i Venstre og leder av Klima- og energikomiteen på Stortinget. Mm. Det noe særlig veggispreik i den komiteen? Ja, når det klima, så er det klart at det handler om at vi trenger å redusere også kjøttpåbruket, og så er det den store debatten handler om hvordan skal du endre, eller hvordan skal du frikoble det som er en økonomisk utvikling fra økte CO2-utslipp, og det gjelder CO2 direkte, enten det transport eller hva som helst, og det er klart at kjøttforbruk er en del av det. Og så er det vel, det kan vel Heike også komme inn på, så men det er nok som en del av en større helhet. Og så vil den jo så mye på Stortinget, vil tema også gå innom veldig mange forskjellige kommittéer. Ikke sant? Ja. Næring i forhold til landbruk, så er også sentralt. Ja, kan du se for deg den såkalte KOKO-komiteen, Stortingets kontroll- og konstitusjonskomité, komme og klage på at politikere ikke tar dette her med mat og miljø alvorlig nok? Nei, de kommer vel i tilfelle hvis man ikke gjør riktig det som man vedtar. Og det er mange ting på dette feltet som det gjelder klima og miljø generelt som ikke enda har vedtatt. Så det blir på oppfølgingen av de store linjene, så vil de kunne komme inn. Men vi kan ikke, det er ikke der initiativet og viljen må være. Den må ligge hos oss som sitter i komiteen. Ja, kanskje til og med akkurat her nå også. Ja. For det et bredt utvalg av politikere her. Stefan Heggelund. Du sitter også på Stortinget for Høyre. Hjemme så tipper jeg at du ikke sitter og velter i deg svineribbe hver dag. Det vil nok fort bli litt kleint sammen med kona og en stor sak i nettavisen, tenker jeg. Men det ikke mange kjente politikere som står frem som veggiser. Kan du oute noen for oss nå? Vel, jeg vet ikke om en eneste annen enn meg selv. Så vidt jeg vet, jeg har blitt fortalt at jeg Stortingets første vegetarianer. Jeg var litt glad for at du spurte, ikke spurte meg om det var mye snakk om vegetarianisme i den komiteen jeg sitter i, Arbeid- og sosialkomiteen. Der er det aldri snakk om vegetarianisme, selvfølgelig, bortsett fra når vi er på komitetur, senest til Romania, Polen og Litauen. Tre land der jeg tror ikke de vet hva planter er for noe. Det er klart, da går man jo sulten en uke, og da blir det jo litt prat om det. Ja. Nei, men jeg tror jeg er den eneste, i hvert fall på Stortinget, som er valgt. Men jeg vet, og dette er kanskje overraskende på mange i forsamlingen, var i hvert fall det på meg, at av politiske rådgivere på Stortinget, så er tettheten av vegetarianere størst i Senterpartiets gruppe. Ja, men selv Sylvie Listhaug holder seg med en statssekretær som er vegetarianer. Ja, det er riktig, det er sant. Vet jo ikke om det har fått store følger i landbrukspolitikken, men hun sitter nå der og knasker i seg. Ja, jeg synes det har fått store følger, ja. Og det kommer vi kanskje inn på. Det må vi gjerne. Mm. Rina Marian Hansen, Arbeiderpartiet. Jeg har googlet deg. Har du det? Navnet ditt og ordene vegetarisk og vegetarianer. Jeg fikk ikke mange treff, for å si det forsiktig. Men langt nede i scrollen så kom en sak om Creutzfeldt-Jakobs sykdom. Kugalskap.
Oi. Hvordan forklarer du det? Ja, det et veldig godt spørsmål. Du ikke vegetarianer? Nei, jeg ikke vegetarianer. Det jeg ikke. Men jeg en av de som prøver å få ned kjøttforbruket mitt. Og det merker jeg at det ganske mange i min omgangskrets Og det merker jeg også at det ofte det som innfallsvinkelen når vi diskuterer det politisk. Det ikke hvordan du skal få 100% av befolkningen til å bli 100% vegetarianere, men hvordan du kan få mange nok til å redusere kjøttforbruket sitt, sånn at det har en klimaeffekt, sånn at det har en helseeffekt. Men jeg veldig spent på hvordan jeg dukket opp på Krødsfeldt Jakobs. Ja, nei, det kan vi ta et på. Men vi skal da snakke mer om det du tok opp nå også. Hilde Oppåkø. Hun talsperson for Miljøpartiet De Grønne. Og på landsmøtet nylig så måtte du oppgi om du ikke ville ha vegetarmat på festmiddagen. Det kanskje litt spesielt. Men jeg lurer på, hvem var det som ba om kjøtt? Det tror jeg hemmelig liste. Ja, men nå vi en veldig intern gruppe her nå. Selv om kamera på sånn, så jeg lurer, for noen må ha gjort det. Jeg ikke kjent med at det ble etterspurt, så da må jeg få lov til å komme tilbake til det svaret som de bruker å si i politikken. Det var politisk korrekt på landsmøtet også på middagen, ja. Ja, vi har en policy på at vi prøver å gjøre som vi preker, også i handling, så da var det helt naturlig at både på det arrangementet og andre arrangement vi har, at vi velger vegetarisk og har også vegansk alternativ for dem. Dere har litt sånn at man gjør som man sier, og bordet fanger, det gjelder også spisbordet. I det tilfellet her så gjør det det, men vi jo ikke noen moralistparti som går rundt med pekefingeren og bestemmer hva folk skal spise ellers, men på arrangementene våre så har vi satt det som et mål for å være med og bidra til at det skal være enklere for lokalt næringsliv og andre aktører å ha noen som faktisk kjøper de produktene som de tilbyr på markedet. Da. Ja, det har hørt. Heikki Holmås, stortingspolitiker for SV, og mottoet på Stortinget som kjent all makt i denne salen. Men jeg vet også at det all mat i denne sal. Distriktene representert i det som heter Stortingsrestaurangen, det ikke kantinen der. Og de må ha litt sånn mat fra ulike deler av Norge for at politikerne skal bli happy og føle seg hjemme. Men du har en gang foreslått kjøttfrie mandager i Stortingsrestaurangen. Hvordan gikk det? Nei, altså, jeg må innrømme at jeg en av de som er blitt mer opptatt av å spise mindre kjøtt i de senere år. Og jeg synes jo for eksempel fremtiden i våre hender sine kampanjer på området er gode. Fordi det liksom, ja, det prøver liksom å la vegetarianerne være spydspissen i og sørge for at du har du får gode oppskrifter og god mat og viser at det funker å ha et kjøttfri diet. Og så kom liksom den inspirasjonen til Meat Free Monday. Og så tenkte jeg at, når forsvaret kan gjøre det, for forsvaret nemlig bestemte det. Altså, vernepliktsverket, forsvaret, hele gjengen, alle menn og damene som inne til førstegangstjeneste og andre, de har kjøttfri mandag i forsvaret. Og da mener jeg hvis forsvaret kan gjøre det, da burde det være ukontroversielt å få med seg Stortinget på å gjøre det samme. Men det fikk jeg ikke. Det var tommel ned, fordi at det var ikke greit. Jeg diskuterte det til og med Stefan Heggelund. Jeg tror ikke engang du var for det, fordi at det ble på en måte for mye strenghet og kontroll, og vi burde heller ha mer valgfrihet. Men det som har skjedd i etterkant, og det tenker jeg det veldig positivt, det at også stortingskantinene og stortingsrestaurantene er begynt å tilby mer vegetarmat. Sånn at når jeg nå går hele mandag til torsdag og sier at de dagene skal jeg være kjøttfri, for det prøver vi å få til. Det begynte med en dag, og så har vi liksom utvidet det til mandag til torsdag. Så er det mulig å gjøre noe på en enda lettere måte, for nå serverer Stortinget flere måltider som er vegetariske. Interessant at du nevner forsvaret, for selv om det ikke får det helt til i Stortinget, så har forsvaret et opplegg med kjøttfri mandager fått innflytelse. Jeg var til stede på Redal leir første gang de hadde det, og like etterpå så var det oppslag på CNN og masse internasjonale nyhetsbyråer som refererte dette at norske macho-soldater satt og knasket vegetarmat og var ikke noen dårlige soldater av den grunn. Og hvis det amerikanske forsvaret for eksempel lar seg inspirere av det norske, da har vi innflytelse. Og det vel det alle her ønsker å ha, for jeg regner med at alle i salen er noenlunde enige om at vi bør spise mindre kjøtt.
Og spørsmålet da, når vi har maktmennesker her, hvordan skal man få det til? Og jeg lurer på, hvem av dere vil gå til valg på en avgift a la tobaksavgift på hamburger og pølser? Hey! Jeg kan jo si at vi I hvert fall har et momspåslag på kjøtt for å få ned kjøttforbruket. Ikke på det økologiske, men på det konvensjonelle. Man kan ha vilje, men man må også ha midler. Og hvilke midler har politikere annet enn avgifter, kanskje? Heike, du... Nei, du har jo masse. Det har vi massevis. Altså, det mener jeg helt seriøst. Vi har massevis annet enn avgifter som kan brukes. Men jeg helt enig med deg at det verdt å diskutere om den matmoms... Altså, I dag det jo redusert matmoms. Men det verdt å diskutere om ikke den burde vært fjernet for kjøtt, hvis vi mener alvor med at vi ønsker å at vi skal ha en befolkning som spiser mindre kjøtt. Den brukes på sukker? Nei, ja, men I veldig liten grad. Det en veldig dårlig avgift på sukker, faktisk. Men det en egen diskusjon. Men det finnes masse andre ting du kan gjøre. I dag, for eksempel, så går det jo 130 millioner kroner til opplysningskontoret for kjøtt, som de bruker til å drive propaganda for kjøtt. For kjøttspising da, ikke for liksom herjing med kjøtt, men for spising av kjøtt. Det går mye, mye mindre penger til opplysningskontoret som jobber for å få folk til å spise frukt og grønt. Derfor så fremmet vi og Miljøpartiet De Grønne og Venstre på Stortinget et forslag om at de som sitter og forvalter pengene, det skal ikke være sånn at de pengene som går inn fra kjøttproduksjonen, for dette jo, håper jeg, avgifter og penger som går via jordbruksoppgjøret og andre ting, det skal ikke være sånn at de må brukes på kjøtt hvis det kommer fra kjøttene, og fra på grønnsaker hvis det kommer fra grønnsaker. Vi må ta helse- og miljøhensyn når vi gjør dette, sånn at opplysningskontoret I mye større grad kunne rette inn pengene sine mot vekk fra kjøtt. Ok, litt reality-check her, Heike. Jeg satt en Dagsnytt 18-debatt med din gamle kollega Kristin Halvorsen, da hun var kunnskapsminister, og snakket om akkurat dette. Og så sier jeg til henne, ja, men Kristin, dette kan jo du fikse. Men hun kunne ikke det, for det opp til den enkelte skole å velge undervisningsopplegget sitt. Så det litt vanskeligere enn bare å si at det bad at opplysningskontoret for kjøtt får sånn lett adgang til skolen. Men det hjelper dere å snakke om det. Du har sittet og lurer litt nå. Nei, men det du gjør, vi hadde et forslag inn på det, nå ikke det noe avgjørende, men det ganske mye penger, og det også et signal, men å fjerne den avgiften som pålagt via landbruksoppgjøret, riktig nok, klart at det en mulighet som man har, for det ganske mye penger som går til den opplysningskontoret, og det går an å påvirke. Og så det jo disse tingene vi støtter, vi må støtte opp under fremtiden I våre hender og andre som driver disse. Vi skal ikke undervurdere de opplysningskampanjene som gjør det, for de har faktisk en effekt. Så skal man heller ikke undervurdere på en måte, det heller ikke bare Stortinget, hva du kan gjøre lokalt. Sånn som Oslo, så har du, først så det en stor endring I byen. Og I hvert fall min tidlige rolle, så var jeg byråd her for miljø og samferdsel. Og da satte vi I gang det som en landbruksmelding for Oslo. Og den fortsatt sånn ruller inne I systemet. Det også fordi at det var litt overraskende for systemet, så de bruker litt tid på å få den igjennom. Men det klart at alt det med urbant landbruk, det med å dyrke mer I byen, en enorm trend som også går internasjonalt, som man kan ta tak I. Og det vel få ting det kommer flere på, enn når du begynner å ha disse, enten det urbant landbruk, det økologisk landbruk, som også en del av dette her, som vi har foreslått å fjerne momsen på. Så dette, det vi treffer ikke bare vegetarmaten, men det en del av et helhetlig bilde, og selvfølgelig det mange ting du kan gjøre. Den landbruksmeldingen for Oslo gleder jeg meg til å se. Mm. For det som du sier LSK-supporterne til VIF-fansen, at det flere kuer I Oslo enn I Lillestrøm, enn at de blir kalt for bønder. Så det ser jeg frem til. Lina, du vil si noe? Ja, jeg sitter I Oslo bystyret og nestleder I finanskomiteen her, og det kanskje ikke alle som tenker at finanspolitikk det som mest med miljø og vegetarisme å gjøre, men vi har også ansvaret for Oslo kommunens innkjøp. Så Oslo kommune en gigantisk innkjøper og har stor forbrukermakt. Man bruker 20 milliarder kroner I året på innkjøp av eksterne varer og tjenester. Der har Oslo muligheten til å bruke sin forbrukermakt til å skape et marked. Det har man gjort med elbiler. Det har vi gjort, altså det har alle, kanskje unntatt et parti da, vært enige at man skal gjøre på elbiler. At man skifter ut den kommunale bilparken med elbiler. Det kan vi gjøre når det gjelder mat også. Maten som serveres I barnehagene, skolene, eldreomsorgen, hjemmetjenesten, I institusjonene, og få den vridd
til lavere kjøttforbruk. Det har vi også foreslått I bystyret. Det har vært litt snakk om økologisk andel I offentlig innkjøp, men jeg har ikke sett så mye snakk om vegetarisk... Vi foreslo I forbindelse med at Miljøpartiet hadde et forslag om kjøttfri mandag I Oslo kommune, så foreslo vi også at man skulle opplyse alle virksomheter om miljøeffektene av stort kjøttforbruk og oppfordre dem til å få ned kjøttandelen. Det fikk selvfølgelig disse partienes støtte, det jeg veldig, veldig glad for, men vi hadde ikke flertall da. Og så det som du sier også mulighet til å stille krav om økologisk mat. I København har de gjort kjempemasse på det. De har snart 90% økologisk andel I den kommunale matproduksjonen I København kommune. Så det helt åpenbart at man kan gjøre noe der. Jeg tror også at vi ikke bare må skape et marked, men endre folk sine holdninger. Og jeg tror at et av de beste stedene å gjøre det I barnehagen og skolene. Og at Oslo bør jobbe hardt inn I barnehagen og skolene våre, både med dyrking og med maten. Ok, la oss si det sånn at Kristelig Folkeparti går ikke inn for at flest mulig bør bli kristne, men går arbeid for mer kristne verdier I samfunnet. Mm. Og mener du at ditt parti arbeider for vegetariske verdier, da? Vi har foreslått, I hvert fall I bystyret, at alle virksomheter I Oslo kommune, altså alle etater og skoler og alt, skal ha en holdning, altså skal opplyses om sammenhengen mellom klimagassutslipp og kjøttforbruk, og at de skal få kjøttforbruket, eller vise moderasjon I kjøttforbruket, så ja. Hilde, du har satt, og Ola etterpå. Ja, jeg har lyst til å bare holde litt grann på det lokale perspektivet, for jeg har lyst til å si noe om de nasjonale rammene også. Vi går inn I en lokalvalgkamp, og det lokalpolitikerne som skoleeiere. Og I denne saken her så har vi jo suttet sammen med blant annet SV og styrt ganske lenge I Trondheim, og vi har fått veldig mye på de 12 årene. Blant annet alle skoler og barnehager såkalt grønt flaggsertifisert. Det betyr at vi blant annet jobber veldig mye med mat, matproduksjon I form av skolehager, men vi har til og med kurs for foreldrene om økologisk mat og sunt kosthold. Så vi har ikke bare når vi elevene, men vi når også foreldrene og snakker om det her. Og det en mye mer effektiv måte enn å ta opp for eksempel kjøttfri mandag på. Da får vi spaltevis spalte opp og ned I adressavisa, men alt sammen om hvor forferdelig det at vi skal ta fra dem som har bygd landet kjøttet deres. Det vakkert å se politikere sitte og knive om å være mest men, mulig grønnsak, holdt jeg på å si. Det jeg har lyst til å si at det veldig bra at vi jobber med holdningsskapende arbeid, og noen av oss har gjort det I mange, mange år, men jeg synes ikke at det skal være det store ansvaret det noe for den enkelte og skal redde verden. Altså vi som politikere må være med og legge strukturer på plass for at det blir enklere. Okay. Og da tenker jeg at den diskusjonen her bør også handle litt om norsk landbrukspolitikk. At de grønne og Arbeiderpartiet og SV hiver seg på her, det skjønner jeg. Jeg tror det virker jo oppriktig. Men Stefan, hva med Høyre? Mm. Ikke det litt sånn biff og bærne parti? Nei, tydeligvis ikke da, Nei. Siden de har Stortingets første veggis, må man jo bare si. Men det en ting, jeg vil tilbake til en ting du sa I introduksjonen til debatten. Mm. Det var at man sitter her fordi man løfter fingeren I været, og så ser man hvor vinden blåser, og det kan være klokt for politikere. Jeg mener ikke det klokt for politikere å løfte fingeren hvor vinden blåser, og vi her, og det fullt her I salen akkurat nå, og det går masse folk der ute på en fin festival. Men vi skal ikke glemme at det å spise kjøttfritt I Norge fortsatt relativt marginalt. Så det at man sitter her I dag, det betyr ikke at man har løftet fingeren I været for å finne ut hvor vinden blåser. Snarere tvert imot, så viser det at man har et genuint engasjement for det, og at man ser politikkens rolle I å endre holdninger og skape og viderebringe et engasjement. Men jeg blir litt skeptisk, og jeg mener Miljøpartiet I Grønne ofte faller I denne fella. Altså andre partier på venstresiden gjør det jo, men det vet vi jo, fordi de på venstresiden. Men Miljøpartiet De Grønne gjør det også. Og det å snakke om hvor mye politikken kan løse. Hvis bare politikerne gjør det ene eller det andre, da problemet løst. Det altså ikke sånn det fungerer. Jeg kan love en ting, tror jeg I hvert fall. Da Miljøpartiet De Grønne hadde et forslag I Oslo bystyret, da satt jeg fortsatt I bystyret. Da de hadde et forslag I Oslo bystyret om kjøttfri mandag, så var det Høyre. Som ønsket å være med på det forslaget og gjøre det forslaget bedre, slik at man skulle ha vegetaralternativer hver eneste dag. Det var det Høyre som gjorde. Men jeg tror fortsatt at et arrangement som dette har mer å si. Jeg tror fortsatt at
Vi må ta tak i hvordan media driver med dette. Og der må jeg innrømme, du sa at vi ikke hadde hatt vegetarianisme på Dagsnytt 18. Jeg var på Dagsnytt 18 og diskuterte dette da jeg kritiserte Aftenpostens matanmelder for utelukkende å anmelde restauranters kjøttretter, selv om de helt beviselig har nydelig vegetarmat. Veldig bra, Stefan. Men vent litt. Fordi at hvis du skal anmelde maten på en indisk restaurant, og de har, la oss være ærlige, en vegetarmat som vi i dette landet aldri vil være i stand til å lage, så må det være mulig å anmelde de vegetarrettene. Og da, det jeg gikk til angrep på da, det var det hykleriet til Aftenposten, hvor man skriver veldig mye om hvor viktig det er å være bevisst forbruker, velge grønn mat, velge dyrevennlig mat. På neste side er det restaurantanmeldelser som pusher økt kjøttforbruk. Og det er sånn jeg mener at man kan skape grobunn for mye større holdningsendringer enn hvis vi gjør noen småvedtak i Oslo bystyret og av og til i Stortinget. Høyre er engasjert, og jeg har også lagt merke til at du har vært opprørt over det lave kunnskapet når det gjelder vegetarmat hos norske kokker. Det stemmer. Så jeg tror på deg. Men Rina, du også ivrig. Ja, fordi jeg blir litt... jeg skal ikke si jeg blir provosert, Hilde Mosfore. Men jeg blir litt oppgitt over det Stefan nå gjør, fordi han sier at det ikke handler om politikk. Eller at det i mindre grad handler om politikk. Og at det er litt sånn når han kritiserer journalister og sånn. Fordi det handler om politikk. Da jeg gikk på skolen i Oslo på 80-tallet, så hadde vi skoledager. Så tok det borgerlige styret i Oslo da, det skal de slippe å ta ansvar for da var de også bare småunger, sånn som jeg var, og fjernet alle bevilgningene til skolagene og alle ansatte i skolagene. Skolagene i Oslo døde nesten. En hel haug av dem ble lagt ned. Men det jeg lærte i skolagene da, det bruker jeg nå når jeg setter potet på kolonihagen min, ikke sant? Det bruker jeg hvert eneste år, og det er en kunnskap jeg har med meg, og det er en nærhet til maten. Så det er en holdning som har satt seg i meg. Ikke fordi at noen politisk sa du skal mene det, eller du skal mene det, men fordi at veldig mye du lærer som barn, altså som du internaliserer som barn, har du med deg og blir en holdning senere i livet. Så politikk har helt åpenbart en betydning, og som hun får svare på angrepet på henne. Internaliserende politikk går inn for deg. Og Hilde? Ja, ettersom det var et såpass hardt angrep på Miljøpartiet, så sa jeg faktisk i innledningen min at vi må nødt til å se det her sammen, både det holdningsskapende arbeidet, og ikke minst forskning og politikk. For det mange som har jobbet i miljøbevegelsen i nesten en mannsalder, uten å klare å komme gjennom det siste, og da trenger du noen på Stortinget som villig til å løfte opp de sakene, eller i kommunepolitikken. Så at ikke det går hånd i hånd, det synes jeg var en merkelig innfallsvinkel. Ja, sånn er det i politikken. Og Ola, du... Ja. Nei, byene har en enorm betydning og mulighet, og det gjelder ikke bare Oslo, det gjelder også internasjonalt. En ting er de mulighetene de har med den myndigheten du har, og det er at du må gjøre byene mye grønnere enn det de er, og du må produsere mye mer lokal mat enn det man har gjort til nå. Og det er en svær trend, men det er også halvparten av verdens befolkning bor i byene. Så også de verdiene som byene setter og det arbeidet som skjer der har en stor betydning langt utover akkurat den effekten det har helt lokalt. Men så er det helt riktig at de store, tunge internasjonale spørsmålene handler om både norsk og internasjonalt landbruk, som handler om hvordan gjør landbruket mer miljøvennlig. Og det er liksom de... Og da er det jo å ta tak i det svære industrilandbruket som må tas tak i. Og dette er på en måte... Der er vi en liten del av det, men vi i Norge vi må også se på det som er våre utfordringer. Og den store i Norge, og det har ikke jeg noe svar på heller, det er jo hvordan vi bruker vår egen kornproduksjon til kraftfôr. Det er der motoren er. Ja, men det er det som er. Vi bruker veldig stor del av det vi gjør, det bruker vi til kraftfôr til resten av storfjell og matproduksjonen i Norge. Og det er med å drive opp prisene, men endrer du på den, så endrer du hele norsk landbruk. Så dette er ikke et enkelt lite grep, så faller ting på plass, og så har du et mer miljøvennlig landbruk. Da endrer du hele strukturen gjennom at du får en konsentrasjon av dyr på Østlandet, mens du forsvinner i mange andre steder. Da har konsekvenser for kulturlandskap veldig store. Men dette er den store, tunge diskusjonen. Dette er den store, tunge diskusjonen. Jeg vil gjerne snu litt på det nå, for at mat og miljø henger åpenbart sammen. Og da snakker vi om landbruk og store strukturelle endringer. Vi snakker om sojaimport fra Brasil, og det blir hele vår livsstil, alt vi har i kjøleskapet egentlig. Men jeg vet at det er flere grunner til at folk blir vegetarianere. Den ene er da den politiske, som
dere kanskje representerer, så også en stor gruppe som veganere da, som ikke vil spise dyr rett og slett, fordi de synes det uetisk. Jeg har tenkt å gi ordet til dem som vil spørre om noe eller si noe her etterpå, men dette her med dyrevelferd ikke så veldig stort I Stortinget eller blant politikere, det? Altså, det litt opp og ned, for å være helt ærlig. Jeg tror det riktig å si at, at fokuset på dyrevelferd svinger. Det har vært mye fokus på pelsdyrnæringen. Det har vært mye trykk på dyrevelferd der. Der har du hatt skarpe debatter der noen har villet legge ned, og andre ikke har villet gjøre det. Jeg husker Inge Ryan, min tidligere parlamentariske leder og gammel nestleder I SV, han kjempet knallhardt for at kyrene som stod på båsen skulle få bedre liggeunderlag, at de ikke skulle ligge rett på betongen, men at de skulle få kumadrass, som det het. Og det ble latterliggjort av andre, av alle, men kravet ble innført, og I dag så betyr det, så vet vi at forskningen viser at bedre dyrevelferd også fører til bedre melkeproduksjon og høyere melkeproduksjon. Så jeg vil si, det går opp og ned, det der med hvor stor grad dyrevelferd oppe. Mange som opptatt av det blir latterliggjort, men kravet det videre igjennom. Ja, spørsmålet mitt liksom, man kan være for eller mot struktur, rasjonalisering, eller selvbergingsgrad og sånn, men det å synes synd på dyr, virkelig, altså en gris har for eksempel 0,8 kvadratmeter å boltre seg på, når den 100 kilo. Synes dere synd på den grisen, noen her? Blir dere lei dere for det? Ja, det derfor jeg ikke spiser gris. Ja, okay. Men jeg må få lov til å minne om siden du spør om dyrevelferd I fokus på Stortinget at det måtte en borgerlig regjering til med borgerlige samarbeidspartier for å få en forsøksordning med dyrepoliti I dette landet det har vi nå det var det fire borgerlige partier som har sørget for at vi har og jeg må også si at da vi diskuterte jordbruksoppgjøret I Stortinget I fjor så var det utrolig stort fokus på dyrevelferd. Og det denne regjeringen sammen med de fire de to samarbeidspartiene, KrF og Venstre har gjort, har vært å styrke mattilsynets mulighet til å drive tilsyn. Det var 20%, hvis jeg ikke husker helt feil, Ola, det 20% flere tilsyn I 2014 enn det var I 2013, og antall brudd på dyrevelferdsloven gikk ned dramatisk på grunn av det. Også, for eksempel, så det skjer faktisk mye på dyrevelferdsområdet på Stortinget akkurat nå, og I regjering. Jeg tror de fleste som sitter her vet at for eksempel hvis du pakker dobbelt så mange kyllinger inn på en gård, så går du utover kyllingenes velferd. Og det går denne regjeringen inn for. Nei, det jeg ikke enig I den fremstillingen på noen som helst måte. Nei. Det ikke sånn at det blir trangere og mindre arealer på kyllingen, nei. Nei. Faktum at hvis du ikke kan dokumentere at du driver med god dyrevelferd, så får du ikke lov til å ekspandere. Men hvorfor det viktig at en kyllingprodusent kan ekspandere? Jo, det viktig fordi at I dag så kyllingprodusenter tvunget til å jobbe deltid. Eller før var det sånn. De var tvunget til å jobbe deltid. De var tvunget til å ikke ha tid og mulighet til å følge opp dyra på en måte som var forsvarlig I mange tilfeller. Nå har de faktisk mulighet til å satse skikkelig på gården sin, jobbe heltid og ta ordentlig vare på dyra sine. Men det skal jobbes litt fra deres side for å overbevise folk flest om at flere dyr gir bedre velferd. Men jeg synes jeg kommer ganske overbevisende argumenter nå. Ja, det ikke så gære. Han ble overbevist selv, da. Den endringen, det ikke dyrevelferdsgrunnene. Du kan være imot akkurat den endringen og andre grunnen, men det ikke akkurat dyrevelferdsgrunnene som gjør at man skal være imot akkurat den endringen som kommer nå. Ok, greit. Vi lar den ligge. Da det imot strukturen I seg selv. Det ikke akkurat endringen. Det gjør det ikke verre, det gjør det ikke. Det noen her som brenner inne med et spørsmål? Eller to? Så kan jeg hive over mikrofonen. Jeg har forferdelig dårlig stemme, men jeg heter Anne Hilde og fra Miljøpartiet De Grønne dyrevelferdsgruppa. Bare kommentar til det med kylling, så må jeg bare si at dere økte jo først vektgrensa per kvadratmeter, og så økte dere antall dyr på gården. Så hvis den første bare hadde vært utelatt, så hadde nok saken stilt seg litt bedre, synes jeg. Men kombinert var det en svært dårlig avgjørelse. Men det jeg egentlig skulle spørre om, som jeg ventet på var at når skal barn få en rett til å velge vegetabilsk melk I skole altså
i Norge idag så får barn vite fra barnsben at de er nødt til å drikke kumelk for å få sterkt skelett. Norge ligger på toppen av beinskjørhet i verden, og vi drikker melk som bare det. Det er bare sånn, det er rett og slett et ljug, og du manipulerer barn til å tro at, og foreldre til å tro, og, du har, og politikere har tillatt Tine å komme inn i skolen og manipulere dem, og via det offentlige opplysningskontoret. Rett og slett et ljug overfor foreldre og barn. Og når vil dere liksom påse at barn får rett informasjon i skolen, og vegetabilske alternativer? Det var et spørsmål der. Ja. Det vil ikke pålegge. Det vil være opp til den enkelte skoleeier, det vil være kommunen, eller det vil være på den enkelte skole som må ta den beslutningen. Det synes jeg ikke at vi skal bestemme på Stortinget. Det går an å kan konkludere med at det ikke deres ansvar. Men du har sier det kvar. Ja, for ikke å ha min egen mikrofon, ja. Nei, altså, jeg synes jo at det verdt å ta opp. Fordi at vi har jo hatt den skolemelkeordningen, jeg har selv vært med å drive skolemelkeordningen med sånne bonger og alt, men det er sant når jeg var liten drittunge selv. Og jeg synes jo at det er ingen grunn i dag, spesielt siden du også har en god del folk som allergisk mot kumelk, så er laktoseintolerante. Så synes jo at det vil være veldig bra om man hadde en ordning der du også fikk muligheten til å velge andre drikker enn altså en kufri løsning. Men det er jo bare å ta det opp på Stortinget, fordi at, altså, jeg er jo enig i at det ikke skal være sånn at staten skal pålegge akkurat. Det er jo helt sikkert en haug med skoler som velger å ikke ha den type ordninger også. Men har man en ordning, så vil det jo være en god ting å si og ha en klar beskjed om at da skal du også ha en ordning for, som er uten, ja. Uten kumelk. Veldig bra, men jeg føler at dette er et historisk øyeblikk. Vi er midt inne nå. Politikere som eldre ser på TV sitter og snakker om vegetarmat og ulike avskygninger av den debatten. Er det noen andre som har noen spørsmål til det? Dette er øyeblikket. Hei, for det første så må jeg si at det er helt fantastisk at det er en vegetarfestival, og jeg er veldig positiv for å raske til og med politikerne. Takk at dere er. Men det med dyrevelferd som kom til slutt, det må jeg si at vi lever kanskje på en forskjellig planet. Jeg var i fjor på en økologisk hønsegård, Kjemsland går heter den, på Sørlandet. For det jeg traff mannen på en messe, og han hadde 18 000 kvadratmeter i høns, og det var økologisk og velferd og fin og vakkert, og sa, ja, men da kan til og med jeg kjøpe hønsegg, kanskje? Har jeg lov å komme og se? Jeg var litt skeptisk, men jeg fikk lov å komme og se. Og det jeg så da er helt forferdelig, men det beste innen kyllingholding i Norge, de dyrene gikk fritt på gulvet, men alle i en halv 10 000 kyllinger, som alle tre år blir da forgasset og fjernet for de nye kommer. Det er så mange faktorer involvert, at alle mannlige kyllinger ble kastet i en kverne før de blir solgt dit allerede, at de ble fjernet etterpå, at de lever med plukkede fjør og sånne ting. Og nå snakker jeg om det beste av dyrehold. Så å bruke ordet dyrevelferd og dyrevern i forbindelse med industriell dyreholdning, enten lever vi på en forskjellig planet, eller så snakker vi forskjellig språk. Men jeg er helt uenig at vi har god dyrevelferd her. Det var egentlig ikke et spørsmål, det var en anmerkning. Eller, syns dere dette er dyrevelferd? Nå er det spørsmål. Får jeg lov? Nå har jeg ikke fått svart på det spørsmålet stilt om vi er opptatt av dyrevelferd. Ja, jeg representerer et parti som er bygd på tre solidariteter, og en av de solidaritetene er faktisk solidaritet med natur og dyr. Og det ligger jo helt til grunn også for den politikken vår når vi snakker om kjøttreduksjon, at det vi skal ha av dyrehold må være basert på dyrevelferd. Og derfor så sier jo vi blant annet at vi skal ha mer dyr som går ut og beiter og har et naturlig liv all den tid de lever før de skal brukes til kjøttproduksjon, og det mener jo vi må være en forutsetning for det norske landbruket fremover. Da snakker du om beitetilskudd da, eller? For eksempel, vi vil øke beitetilskuddet med 50%. Vil regjeringen det da?
Nei, altså jeg litt overrasket over at de fremstiller seg selv som et parti som, eller som en regjering som på vei i riktig retning, for vi opplever jo det motsatte, at det en industrialisering og en fortetting som foregår, mens vi tenker at vi må nødt til å snu helt om på det, okay. Og at vi også må legge om landbruket sånn at det mer frukt og grønt. Men beitende dyr altså en sentral del av dyrevelferdet i det norske landbruket. Hvordan det med høyre og venstre der? Nei, Venstre, så for det første, i Venstre det en kontinuerlig diskusjon om dyrevelferd. Det en ting det virkelig et engasjement på, så det det. Beiting, at også kulturlandskapet en viktig del av norsk landbruk, hvor du trenger også dyr for beite, det vi helt enige i, og det trenger vi også ha en del, som en del av dette. Men det du trenger jo det som hva skal vi si, du må ha et mer ekstensivt landbruk, du må ta mer i bruk arealer enn det vi gjør i dag. Og det jeg sa i stedet når vi så på det med kylling, var på en måte ikke at jeg så endringen, hadde ikke så mye diskusjon omkring velferd, men det går inn å være imot hele produksjonsmetoden, som sådan, det er to forskjellige diskusjoner, og det går an å gå inn i. Men så har vi det problemet, jeg har forsøkt, nå sitter vi jo sånn at du skal gå inn fra Storting inn i landbrukspolitikken, så det fryktelig mye som ligger i landbruksoppgjøret. Det for mye som ligger i landbruksoppgjøret, fordi det for lite politisk mulighet på det som går på Stortinget, for jeg hadde ønsket både å styrke det som går i forhold til sjeldne raser, jeg ville ønsket å styrke det som går på både økologisk landbruk. Nå det faktisk skjedd i dette landbruksoppgjøret, så det en del positive sider som er gått inn der, men det er virkemidler som vi i dag sitter et hakk unna, så det å ha en gjennomgang av landbruksoppgjøret sånn at du tar vekk eller flytter over en del av politikken til Stortinget og få en forenkling av landbruksoppgjøret, så det handler om inntekter i landbruket, er en viktig del av dette, og der som pågår det også et arbeid som skal komme, vel, det et forenklingsutvalg som jeg tror Lars Bone leder, og det står det jeg går på. Men det landbrukspolitikk, og det er politikk på høyt plan, veldig avansert, og hvis du, det en slags sånn knute av tråd, hvis du drar i en emne, strammer det seg bare til veldig vanskelig å finne ut av. Men vi kan kanskje lade som dette, det et lite politisk verksted også, og vi vet at for eksempel produksjonen av en kilo kjøtt tilsvarer et klimahøverst utslipp som å kjøre bil fra Oslo til Sandefjord. Kan vi finne opp en liten elbil her nå? Det noen som har noen gode ideer, rett og slett? Det har jo begynt å dyrke kjøtt. Det er jo en god idé der, ser du så. I laboratoriet. Jeg har en kjempegod idé. Nei. Men jeg har et spørsmål som går litt på det her. Jeg heter Lars Jever og kommer fra Veggis Preik, blant annet. Og det jeg lurer på er, hvert år, nei ikke hvert år, men innimellom så kommer det kostholdsråd i Norge fra det offentlige. Når skal disse kostholdsrådene også inneholde hva som sunt for kloden? Det lurer jeg på. Tusen takk. Og så kan alle svare kjapt. Det en veldig god idé. Ja, ikke sant? Vi tar Arbeiderpartiet tar ansvar. Nei. Det et veldig godt poeng, men så det jo også en sammenheng. Fordi de kostholdsrådene som nå jo basert på helse i stor grad. Og i et helseaspekt så det jo ikke sunt å spise mye kjøtt. Så at de offentlige kostholdsrådene handler jo også om å få kjøttforbruket ned. Så jo hovedproblemet jo at folk flest i Norge ikke etterfølger det. Folk flest i Norge spiser ikke fisk fem ganger i uken. Sånn at jeg tenker at hadde folk levd etter kostholdsrådene, så hadde vi fått ned kjøttforbruket ganske mye. Og da ville det også hatt en miljøeffekt. Men jeg mener definitivt at det et offentlig ansvar å si hva miljøkonsekvensen av det høye kjøttforbruket Så det vil dere alle sammen arbeide for. At det skal være et offentlig ansvar å tydeliggjøre helsemessige konsekvenser av et høyt kjøttforbruk. Og miljømessige. Ja. Helse- og miljømessige. Det vil jo være kostholdsråd. Kan jeg bare få lov til å si, siden jeg nå har fått glede av å se, jeg har ikke truffet og hilst på, Lars Jever, jeg fan og medlem av gruppa på Facebook, Veggisprekt. Det veldig bra. Veldig bra, og jeg tror sånne bidrag veldig viktige. Så det jo sånn at det finnes jo to skoler i vegetarianismen. Du har liksom de som abolitionists, og så har du de som welfarists. Og jeg tror jo de som welfarists ligger nærest virkeligheten på hva man kan få til, for å si det forsiktig. Det ikke sånn at selv om man kan drømme om en verden hvor alle vegetarianere og lykkelige,
så tror jeg ikke vi kan se for oss at det I hvert fall vår levetid, kanskje noen gang. Men da må vi jo prøve å gjøre det husdyrholdet vi har så etisk, miljøvennlig og godt som mulig. Og jeg har bare lyst til å advare mot en tendens som man av og til kan føle på fra noen dyrevernorganisasjoner eller aktivister. Og det at den norske bonden en fiende I dette arbeidet. Det tror jeg ganske farlig, fordi det ingen som jobber med dyr og som begynner å jobbe med dyr fordi de ikke liker dyr. Men du snakker litt om at det beste kan bli det godes fiende også. Og derfor så burde bønder være en alliert I hvordan vi kan utvikle og forbedre dyrevelferden I Norge. Det som interessant på en festival som denne at det veldig mange som absolutt veganere. Og jeg opplever noen ganger at det en konflikt mellom de som sånn halveggiser, sånn som Heike og meg og flere, at vi blir sett ned på av veganere, samtidig som når vi prøver å snakke om at kanskje vi skal spise litt mindre kjøtt, så blir vi sett ned på andre folk. Det veldig sånn vi står midt imellom på en måte. For det verste du kan gjøre med folk jo liksom å fortelle dem hva som moralsk riktig, og jeg bedre enn deg. Jeg sitter I mange radiodebatter, og folk kan snakke liksom sånn, hvem du tror du da? Skal du liksom ta pølse av, tror du så... Det en konflikt her, som jeg gjerne vil at noen skal si noe om. Ja. Det noen knallhåre veganere her som kan si noe formidlende, holdt jeg på å si? Det ikke du, Ola. Nei, men her må jeg som liberaler snakke om dette handler om personlig frihet. Jeg mener også å legge den moralske greia inn I dette, det mener jeg helt feil. Folk må velge det de selv vil. Det vi har ansvar for å ta tak I de store miljøproblemene. Og da det å spise mindre kjøtt en viktig del av det. Og så må folk velge hvilket liv de selv ønsker, altså det mener jeg virkelig. Skal vi drive holdningsskapende arbeid, så skal vi ta de store grepene for å sørge for at det som får både landbruk og det får et... Men å tro at alle valg skjer uten en kontekst, dette liksom economic man, sosialøkonomi, å tro at alle valg skjer uten en kontekst ganske naivt. Jeg tror at de tingene fellesskapet gjør også påvirker oss som individer, og derfor mener jeg at det viktig at samfunnet, at staten, kommunene faktisk tar et ansvar, legger til rette, formidler holdninger. Det tror jeg det som kan nytte. Var det vel det jeg sa? Ikke fullstendig. Du sa at alle individer må få lov til å ta valg. Men jeg, altså, bare for å si det sånn, jeg blitt overbevist om å spise mindre kjøtt, ikke fordi staten har bedt meg om å spise mindre kjøtt, men fordi at fornuftige organisasjoner har kjørt kampanjer og sagt at, vet du hva, hvis du skal ha din andel av kloden, så må du faktisk spise mindre kjøtt enn det du gjør I dag. Og det funker på meg. Sånn jeg. Men jeg synes på en måte, det å si liksom, sånn, ja, nå skal vi overlate alt, og det bare liksom holdningsskapende organisasjoner og alt sånt som skal drive på med dette. Staten har liksom ikke noe ansvar, dette ikke politikk, vi skal la være å blande oss inn I livene til folk. Altså, vi blander oss inn I livene til folk som politikere hele tiden. Og da mener jeg, da kan ikke vi si at ja, dette et område der vi skal holde oss vekke fra. Og la oss si det sånn, det to ting du kan gjøre. Du var inne på det med på en måte avgifter og den type ting. Vel, hvis vi mener at det et problem at det spises for mye kjøtt I Norge I dag, ja, da må vi være villige til å diskutere og gjøre det dyrere å spise kjøtt. Eller, så, vent, for det kommer til et viktig poeng. Og det enten må vi gjøre det, eller så må vi styre de institusjonene som offentlige, som for eksempel skole, som for eksempel forsvaret da, som har Meat Free Monday. Men på skolen så har vi jo sett en utvikling I motsatt retning av det som var bra, på grunn av at vi innførte jo, altså den rødgrønne regjeringen og SV vil si I spissen på dette, innførte jo frukt og grønt I skolen, fordi vi mente det var viktig å sørge for å gi folk gode, sunne matvaner. Men Heike, fra starten av, og det fjernet altså høyre og venstre I det øyeblikket hva sier du til det, Ola? Solberg, Trine Skei Grande sa, dette trenger vi ingenting av for det første, men som roper nå prøver man å tillegge meg det eneste jeg prøvde å si her I sted var at man skal ha respekt for det som ulike personers valg, og så skal vi ta et politisk ansvar for samfunnsutviklingen det var det jeg sa, og så jeg opplever at det akkurat det samme man prøver å si her borte ja. Hun må få ordet Det veldig mange menn som roper, og da kommer ikke vi til ordet. Men nå må Hilde få si noe. Det har jeg hørt. Vær så god, Hilde. Ja, nå har jo Heike sagt det meste av det jeg har prøvd å ta ordet for å si, nettopp at vi mener selvfølgelig også at folk skal få lov til å ta sine valg, men det noen grenser for hva fellesskapet kan akseptere av våres valg. Og en ting hva vi kan akseptere I Norge, men her faktisk et globalt problem også, så vi må tenke solidarisk, og vi må nødt til å være villige til å sette noen grenser for hva fellesskapet kan tillate seg.
Det tror jeg de fleste synes var kloke ord, og hvis du kan veldig snart avslutte i henhold til programmet, men dere to, begge to, har noe å si. Hei, jeg heter Henrik Kjellmann Larsen, også fra VG Spreik. Og jeg må bare gå tilbake til Holmås sin forsøk på å innføre kjøttfri mandag. Fordi når det å innføre kjøttfri mandag, eller å spise mindre kjøtt, det mest effektive folk flest for å ta tilbake det uttrykket for FRP, folk flest kan gjøre for å redusere klimagassutslippet, hvordan kan de folkevalgte da hevde at de tar klimautfordringen seriøst når de ikke klarer å innføre kjøttfri mandag i kantinen engang? Ja, fordi at jeg synes det var veldig fint initiativ av Heike, så ikke opplevde dette som kritikk. Men du gjorde det på en litt byråkratisk måte. Fordi hvis jeg ikke husker helt feil, så sendte du brev til presidentskapet. Det jeg har gjort å bli venn med de som jobber i kantina, og det mye mer vegetar. Det gyrja-metoden fra Høyre. Jeg hørte litt sånn når du sa i sted om at det opp til den enkelte skole hvordan de skal gjøre ting, så ble jeg egentlig litt provosert, fordi i den norske skole så mat og helse det mest nedprioriterte faget som finnes. Det litt sånn at de ser litt på hverandre, hvem skal ta det i år, sier lærerne. Og her har det en næring fått lov til å kuppe hele faget. De lager skolebøker, og det ingen andre som lager skolebøker, fordi de lager det jo gratis. Det blir litt som om den katolske kirken skulle fått laget religionsbøkene, og alle synes at det greit. Og det, i tillegg så burde man egentlig ha pushet vegetarmat i det faget, fordi de skal lære noe de ikke lærer hjemme. De aller fleste lærer egentlig å lage mat hjemme, men hvis du først skal lære å lage mat, så lær det du ikke lærer å lage hjemme, for du lærer ikke å lage vegetarmat hjemme hvis ikke foreldrene dine spiser vegetarisk. Det mest... Jeg veldig enig. Det mest paradoksale med den boka er jo at den også har en oppskrift på grønnsakssuppe basert på kyllingbuljong. Fordelen i Oslo-skolen, på tross av at de bruker den boka, er at de har så lite penger at det ingen som har råd til å lage kjøtt, så det mest pannekaker det går i. Sånn at økonomien har ordnet opp i at ungene likevel ikke spiser masse kjøtt. Men det. Jeg vil bare tilbake til det. Fordi vi snakket om at det kommunevalg. Kommunene har enorm innflytelse på hva som skjer i barnehagene, i skolene, i sykehjemmene, i hjemmetjenesten som produserer og leverer mat. Og der må vi ta ansvaret for å få ned kjøttforbruket. Det også hørt, og det virker som dere har et oppriktig engasjement. Og dere har også et ansvar. Og dere som hører på her nå, disse folk her har også e-postadresser som lett å finne. Så går an å kommunisere videre med dem. Og deres... kolleger i politikken. Vi skal avslutte nå, og jeg vil gjerne fortelle om en brittisk spørreundersøkelse jeg så i går. Der gikk det frem at 62% av britiske menn kunne ikke drømme om, ikke sine verste mareritt, å kutte ut kjøtt. På en lang liste over hva de heller ville kutte ut, så stod det slette seg fra sosiale medier. Ok. Slutte med alkohol. Litt mer overraskende. Si opp abonnementet på Sky Sport. Ok. Svømme med haier. Noen oppgave altså droppe sex heller enn å slutte med kjøtt. Og jeg la merke til, det her skal jeg referere min egen familie, noen vil heller la svigermor slippe inn i hjemmet og bo der. Så med de ordene sier jeg lykke til alle sammen. Dere har en jobb å gjøre. Takk til dere, politikerne.